Ja, vi sitter nå utenfor Sjøhuset Skage. En gammel restaurant som holder til i en bygning fra 1771. Det begynner å bli noen år siden det bygget ble satt opp. Restauranten er mer en tradisjonell internasjonal norsk restaurant med spesialiteter som hører hjemme her i kanskje mest i Norge, med blåskjell og fiskesuppe, gravlaks, hval har vi på sommeren, og vi prøver å holde oss til kortreist mat og lokale råvarer stort sett. Et nytt fordelskort tenkte vi da vi ble presentert for Lioness sitt nye kort i Stavanger. Og var selvfølgelig litt skeptisk, som alle er til sånne ting. Men da vi fikk googlet og lest litt og fikk gode presentasjoner om hva dette var, så vi fort at dette kunne være en bra ting for våre faste og gode gjester å ha et sånt kort, samtidig så vi kunne få besøk av gjester fra hele verden som også har dette kortet, som er veldig stort i europeisk sammenheng. Vi håper selvfølgelig at det skal bli flere restauranter og bedrifter i Stavanger som er med på dette kortet, slik at det virkelig kan brukes overalt. Vi har bare gode erfaringer og ser på tallene våre at vi har besøk av mange gjester som har Lioness sitt fordelskort, så det er veldig sterkt å anbefale.